Jeg må offre kvalitetstid med venner og familie. Og det er jo å gå glipp av veldig mange sammenkomster. Det er sånne ting man må offre, og det er en del av gamet. Skal man nå dit man vil. Det som motiverer meg er jo det å kunne drive med noe du synes er kjempegøy resten av livet. Noe som er verdt å kjempe for. Noe som er verdt å legge inn mye arbeid for. Jeg vokste opp på et sted kalt Dåfoss, hvor jeg tilbrakte stort sett hele barndommen. Det er der man har sin tilhørighet, det man kaller hjemme. Jeg skal bokse mot Joshua Burke i Bergen i 9. juni. Nå har jeg ikke boksa på 9 måneder. Det er viktig at jeg kommer ut i ringen igjen og får vise meg frem til sponsorer og bokseinteresserte. Jeg startet på boksingen da jeg var 16 år gammel. Så har jeg som mål å bli verdensmester. Det er ikke bare jeg som forbereder meg til kampen, det er også team bak meg med trenere og støtteapparat. 6 dager før kampen så får jeg vite at motstanderen min har trukket seg. Det er jo 1 uke før kampen her, så da blir det liksom kaos igjen. Da har jeg trent 3 måneder, 5. kampen. Da snakker vi 3 økter om dagen. Blodslitt, jobbing med sponsorer. Promotørselskapet sa da at vi klarer det ikke. Og nå er det så kort tid til stevne at det blir dessverre ikke noen kamp på. Så da tenkte jeg, shit, det her må jeg bare fikse opp det. Lyssna. Ja. Tobias ble godkjent. Kaos! Du gjør jobben for å fylle opp stevne til Drogna. Han ikke bokser likevel. De har undervært meg. Kevin!